true. Flink jente, Mia! Også flink! Flink jente, Mia! Grattis! Flink jente, Mia! Skal jeg la hun ta den andre? Den ligger her. Også flink! Bra, ja! Flink jente, Mia! Grattis, Kristoffer! Bra, ja! Bra, ja! Kom her! Så flink! Er det rypene dine? Faen! Faen, det er så foregår! Er det kommet bort der? Jeg så den satt rypene. Ok. Thank you.
Kjenner du dem, for faen? Faen, ikke rart de flyg. Her er det masse grope. Så her tror jeg rypa lå og koset seg i natt, altså. Mange store groper her. Og hundene. Alle står igjen. Sjuttio meter sån. Femtiofem sån. Ok. Hoppa då. Her er flere inni oss. Hun står igjen. Kristoffer! Helvete! Fy faen! Realturmat. Den ferdig. Følg med den, den ferdig. Den ferdig, lungeskutt. Aja, apport! Bra, apport! Kom med! Apport! Apport! Kom med! Apport! Kom med! Takk og takk. Ja, bra, ja. Du fann en du, vet du. Du fann en du. Ja, ja, ja. Jeg ser ribba. Du må følge meg, følge meg. Høyre, høyre, høyre. Kom med ribba.
Kom, mamma ripa. Takk og takk.